Jeg skal kort gå gjennom det strategiarbeidet som vi i Wikimedia Norge nå gjør. Vi har hittil levd på en strategi fra 2011 fra til 2015, og nå skal vi da bestemme hva vi i Wikimedia Norge skal gjøre opp mot 2019. Det kommer ikke til å bli så langt med det her, men det kan være greit også å få et visst overblikk over hva vi holder på med. Så hvis vi begynner med vår visjon da, så mener vi at vi skal være den ledende norske organisasjonen for mennesker som støtter Wikipedia og de andre prosjektene til Wikimedia. Vi skal være en synlig forkjemper for kunnskapsdeling og åpen tilgang til informasjon. Og for å få til det, så har vi noen mål. Vi vil øke kvaliteten på innholdet i Wikipedia-versjonene, med særlig vekt på bokmål, nynorsk og nordsamisk. Bare særlig vekt. Vi ønsker også å øke kvaliteten på innholdet i de andre Wikipedia-versjonene. Vi vil øke mangfoldet blant bidragsytere på Wikipedia, for det er litt trangt. Og vi vil øke bidraget til fri informasjon. Vi vil bidra til at mer fri informasjon kommer fra myndighetene og fra sivilsamfunnet. Og vi har et ønske om å støtte opp om aktivitetene til det frivillige miljøet som arbeider for fri informasjon og kunnskapsdeling. Utifra disse målene så har vi laget en strategi. Utifra målet om å øke kvaliteten, så skal vi fortsette å samarbeide med de ulike institusjonene og organisasjoner som kan bidra til bedre kvalitet. Senest til høsten så fikk vi frigjort masse bilder fra Sparebankstiftelsen. Vi har veldig stort og fremgangsrikt arbeid med Riksantikvaren, med Nasjonalbiblioteket, og vi får ut informasjon. Vi skal lage gode møteplasser mellom samarbeidspartnere og det frivillige miljøet, slik at det frivillige miljøet får tilgang til gode ressurser. Vi lager sånne viketreff rundt omkring. Vi gir tilgang til både ulike ressurser og til å presentere gode wikipedianer hos oss. Og vi gir praktisk og økonomisk støtte til initiativ for kvalitetsforbedringer fra medlemmer og andre bidragsytere. Vi har noen av de fondene vi har, lager vi stipender av for de som har gode prosjekter til Wikipedia. Og så samarbeider vi med Wikimedia i andre land. Det er jo en av de store preene vårt leksikon har i forhold til andre leksikon, at du får, på venstre siden der, så får du det samme artikkelen på alle verdens land, språk. Alle verdens språk. Ok. Vi vil øke mangfoldet blant bidragsytere på Wikipedia. Noe av det vi gjør mest av er å tilby kurs og å lage møteplasser for bidragsytere. Det er ikke bare kvinnelige, men i en stor grad er det det vi har gjort det siste året. Hatt egne prosjekter på det. Men generelt sett grupper med lav representasjon. En sak der er jo arabisk Wikipedia er ganske... den er ikke veldig bra. Når vi nå får så mange arabiskkunnige til dette landet, hvorfor ikke få dem til å hjelpe arabisk Wikipedia til å bli mye, mye bedre? Vi samarbeider med institusjoner og organisasjoner som kan bidra med områder med lav representasjon, om det da er for å få opp kvinnedelen, eller andre deler av verden hvor vi... Altså det er
Og så innenfor akademia så det jo relativt lav representasjon i forhold til, til det som andre steder i verden. I Norge så har akademia et litt anstrengt forhold til, til Wikipedia, rett og slett. Av en eller annen grunn. Ja, og vi har et eget punkt på det med kvinnelige bidragsytere under, under dette målet. Vi vil også øke bidraget fra, til frie kunnskap fra myndigheter og sivilsamfunnet. Vi vil oppfordre og oppfordre, oppfordre myndigheter og institusjoner til deling av informasjon, og at alt arkivmateriale blir lagt under riktig lisens, sånn at vi kan bruke det. Vi skal være en støtte til de myndighetene og institusjoner og de miljøene som vil dele kunnskap og arkivmateriale. Vi har noen sånne Wikipedians in residence. Skal se om vi ser den... Det sitter på bakreste rad noen viktige der. Ja. Og så... ja, og så skal vi være en tydelig stemme i den offentlige debatten om kunnskapsdeling. Vi ute i media rundt omkring. Vi har vært der også i høst, men i relativt små medier da. Men der har vi veldig gode artikler, vil jeg påstå. Og så skal vi også her samarbeide med, ja. Skal vi også her informere om de ulike Wikimedia-prosjektene. Det jo ikke bare Wikipedia. Vi har Commons, vi har Wikidata. Vi har andre viktige infrastrukturprosjekter der. Ok, så skal vi også støtte opp om aktiviteten til, til det frivillige miljøet. Da vil det jo først og fremst være til de som bidrar til Wikipedia vi snakker om her. Gjennom å være tilrettelegger og igangsetter for samarbeid i det frivillige miljøet og mellom det frivillige miljøet og ulike fagmiljøer. Vi lager møteplasser. Vi gir praktisk og økonomisk støtte til initiativ fra medlemmer og andre bidragsytere. Vi har noen fonder. Vi samarbeider med råd og utvalg og private aktører for å nå nye bidragsytere. Og så har vi også et ønske om å verve flere medlemmer til Wikimedia Norge da, for å ha en tyngre vekt inn mot, mot både myndigheter, fagmiljø og presse. Det er en stor organisasjon, kommer enklere frem der enn en liten organisasjon. Vi en relativt liten organisasjon, Wikimedia Norge. Vi arrangerer også konkurranser innenfor Wikipedia-området, da. Og ja, det har jo vi også. Det en vellykket strategi. Der. Ja, det vel stort sett det som vi har av strategi. Vi ønsker jo at folk skal bli medlemmer, så de som ikke er medlemmer, de oppfordres absolutt til å bli medlemmer. Det veldig enkelt. Det bare å gå inn på siden vår, eller sende en mail til noen i Wikimedia Norge. Så det var... Kort sagt, det vi planlegger å ha som strategi for de neste 4 årene. Jeg sier dette fordi jeg også skuffet over kollegene mine på dette feltet. Til tross for atskillig kursvirksomhet, som også jeg har bidratt med, og til tross for residerende wikipedianere, så det ikke blitt noen flom av artikler fra museumsfolk og antikvarer. Dessverre.